Velkommen til enda en ny video, og i dag så skal jeg ha fakta om meg igjen. Men sist jeg gjorde det så var vel i 2015. Tora sitter her, så. Eller 2015 eller 2016, så det begynner å bli en stund siden. Jeg tror det er så lenge siden i hvert fall. Ja, jeg vet ikke, men jeg har bare skrevet opp 33 fakta om meg. Fordi jeg fant ikke på flere, fordi jeg er ikke så veldig interessant. Men vi bare starter. Jeg har enda flere Sims-spill enn det jeg hadde i 2015. Ja. Fordi den første fakta om meg-videoen så hadde jeg vist alle mine Sims 3-spill. Og nå har jeg mange Sims 4-spill. 3, så å si nesten alle spillene, og Sims Medieval. Og så har jeg også Sims 4, veldig mange. Ja, i hvert fall alle utvidelsespakkene og gameplayene, og noen stashpakker. Så barnslig er jeg. Etter jeg ble single, så har jeg blitt veldig kresen. Må han drive og styre med den der nå? Og det er fortsatt veldig mange som spør, har du ikke kjæreste? Nei, jeg har ikke kjæreste. Det ble over i februar, og det sa jeg når det skjedde. Det har jeg også svart på veldig mange ganger, så jeg begynner å bli veldig lei av det nå. Jeg er single independent woman. Etter jeg ble single, så har jeg blitt veldig kresen på gutter, så vet ikke jeg. Jeg er bare veldig kresen på hva det skal være for noe. Om man kan si det sånn. Jeg vet ikke, jeg kanskje blir sånn etter sitt første forhold, som faktisk var noe, at man liksom begynner å tenke. Jeg er veldig mye med gutter, og jeg har veldig mange guttevenner. Og det betyr ikke det at jeg ikke er med jenter, for jeg er veldig mye med jentene mine også. Jeg er en sånn person som klikker fort med gutter som venner, og det er kanskje også derfor jeg ikke får meg nå, fordi jeg får en sånn rolle. Jeg har alltid bare vært med gutter siden jeg var liten, og hatt guttevenner, så det blir på en måte veldig naturlig for meg å være med gutter. Jeg har det veldig kult, og det er bare chill, og det er liksom akkurat samme jenter, det kommer egentlig bare an på. Jeg skal flytte til Oslo etter jeg er ferdig på videregående, altså neste år, det har jeg bestemt meg for, og jeg er veldig klar. Det kan hende det blir forandret, men jeg har bestemt meg, og jeg håper det skjer. Og jeg elsker å kjøre bil, og høre på musikk, og hvis jeg liksom er sinna og jævlig, så stikker jeg i bilen min, så kjører jeg en tur, hører på musikk og synger, og det er veldig terapi. En ting som Katinka og Tora sa, er at når jeg har på alarm på morgen, så er jeg på veldig mange alarmer, veldig tidlig, og jeg trykker alltid på slumre. Merker til slutt ikke at jeg har alarm på. Jeg snakker fortsatt veldig mye med meg selv. Når jeg er lei meg eller sånne ting, så sitter jeg og sier meg, herregud, jeg fortjener ikke deg, og til meg selv. Så det hjelper. Trenger ikke noen psykolog, trenger bare seg selv. Jeg tar meg veldig mye håret, som mange har kommentert, og jeg er veldig klar over det. Tvangstanke. Og jeg er fortsatt avhengig av nesespray. Når man er allergisk mot katt, og har katter, så går det veldig mye nesespray. Og jeg trenger ikke bare forkjøle deg en gang. Men jeg er også mye forkjøle deg, fordi jeg har dårlig immunforsvar. Det er egentlig bare helt jævlig. Jeg liker å sminke meg, det er noe av det beste jeg vet å sitte bare og gjøre, men når jeg skal på skolen og sånn, og har dårlig tid, da er det det som blir droppet. Selv om jeg viser bra ut og er presentabel. Dette er kanskje noe folk kommer til å reagere på, fordi mange synes det er sånn. Men jeg er på russebuss. Ja, jeg vet ikke. Jeg synes det hørtes gøy ut, jeg har alltid hatt lyst til å være på russebuss. Så nå har vi liksom, vi jentene, funnet ut at vi skal ha russebuss, og da er vi på russebuss. Men ikke skjøt den. Kjør ærte! Jeg liker veldig godt å innrede rom og liksom se på øynes på rom, men jeg er sur til å holde rommene mine ryddig. Og det er et ganske svært rom, jeg har en hybel her. Mitt rom kan regnes som en hybel av den størrelsen, så jeg suger på ryddet. Det er ganske rotig her nå, og jeg er rydda i sånn. Jeg kan være veldig genert når du først møter meg, og så begynner jeg å bli sånn, nei, slutt, jeg er ikke så mye med babystemmet. Når du har blitt kjent med meg, så skulle du ønske du ikke ble det, for da prater jeg alt for mye, og er bare veldig rar. Det er sånn jeg er. Jeg er veldig glad i eksotisk mat, var det Tora sa. Jeg er veldig glad i sånn kulturell mat, og smak på veldig mye forskjellig, sånn Kina-mat, og Thailand, og indisk, og ja, jeg liker veldig mye ny mat. Jeg er mer enn kjøtt i, og veldig mange smaker. Jeg er fortsatt avhengig av Sims. Det går ikke igjen uke uten. Og jeg begynte å se på Game of Thrones, nå som sesong 7 kom ut, så tenkte jeg, nei, nå må jeg begynne å se. Og det er helt fantastisk. Jeg anbefaler alle å se Game of Thrones, og man ser det på HBO Nordic. Ja, man må opprette, det koster penger i måten, men det er så verdt det. En annen ting jeg elsker er syden. Nei, syden gir meg ro i sjela og reise, og det er bare helt fantastisk. Jeg blir skikkelig glad. Og når ingen ser på, så klør jeg meg veldig mye i nesa, fordi det klør veldig mye i nesa mi, på grunn av katter.
Og da må jeg ta meg det, Tami. Og så var jeg hos tannlegen her om dagen. Og da trodde jeg at det var visdomstennene mine som kom ut. Altså, de vokseninjeksjonene, og jeg vet ikke hva det er. Tenner helt bak der som gjør veldig vondt. Og så var jeg hos tannlegen, og så sa de at ja, det er ikke visdomstennene som kommer ut. Det er 12-årsjekslene dine. Så jeg har ikke fått 12-årsjeksler før i år. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få plass til visdomstennene bak der. Fordi de sa det var litt lite plass, men jeg elsker å stalke folk, og jeg gjør det ganske ofte. Men jeg får alltid likt gammelt bilde. Jeg er allergisk mot katt, det fikk jeg bevis snart et år siden, og jeg har 4 katter. Nettopp fått en ny. Det er bare hjertet mitt slår for mye på de kattene. Og jeg elsker å være ute i naturen og sånn. Mamma vil sikkert si noe annet, men det er fordi at å gå på tur med familien er bare slit og mas. Forventninger hele tiden, men når jeg selv vil gå tur, da er det satans bra, altså. Da er det rett og slett på toppen, for å si det sånn. Jeg har også sykt lyst til å være med på enten vanlig farmen eller kjendisfarmen. Jeg vet ikke om jeg kan kvalifisere som en kjendis til å være med på kjendisfarmen. Jeg har skikkelig, skikkelig lyst, så det vil to hit mye opp. Jeg har faktisk tenkt å lage en video, en søknadsvideo om det, og ja, alle kan si, ja, det hermer etter Dennis. Men det er faktisk flere enn bare Dennis som har lyst til å være med på farmen, altså. Og jeg føler jeg passer til det, fordi jeg bor på gård, og jeg liker å trene og være sterk, og jeg liker å gjøre ting. Jeg elsker streetstyle-stilen, Adidas og sånn. Den streetstyle, Junkyard, representerer Urban Outfitters, de marsjer og Michelle. Jeg liker å fremstå som at jeg er annerledes og rar, fordi jeg er det, fordi jeg er tilbakestående, men jeg liker liksom bare å... Når folk sier, å herregud, du er så rar, da blir jeg sånn, takk, akkurat det jeg prøver å oppnå. Når jeg prater med folk, så har jeg en tendens til å bare hoppe ut av samtalen, og dette i den egen verden. Og så skjønner jeg ikke hva de prater om, og så spør de meg om noe, og så bare sånn, hæ, skjer litt for ofte. Jeg forsov meg sykt ofte til skolen, og sånn som skolestart, så var jeg veldig flink, uka etter, ikke i det hele tatt. Gleden av å være brun, den er stor. Er jeg brun, så føler jeg meg mye finere, jeg vet ikke hvorfor, men jeg føler meg... finere i egen kropp hvis jeg er brun. Sånn syden og sånn, jeg elsker å bare sole meg og bli brun. Jeg vet ikke, det er en del av å være på ferie, føler jeg, og på en måte komme hjem med en tan og alle bare, åh, så brun jeg blir. Da blir jeg glad. Jeg kan se litt bitchy ut hvis dere møter meg på gata, for eksempel. Men det er nok fordi jeg ikke følger med og ikke ser at folk ser på meg, eller så... Nei, jeg bare har et resting bitch face noen ganger, men jeg er ikke bitch, jeg lover. Jeg har spilt fiolin i 5-6 år, altså jeg gjør det ikke nå, altså, men... Når jeg gikk på barneskolen, jeg har fiolin her. Så hvis dere vil at jeg skal lage en prøver å spille fiolin etter jeg vet ikke hvor mange år video, you know what to do, times up. Jeg har gått på tur, nå har jeg faktisk konkurrert. Jeg skal ikke si jeg som var så veldig flink, men jeg gjorde det hvertfall. Jeg har vært på Gallepiggen, sykt stort. Det er ingen annen som har vært på Gallepiggen. Men det var faktisk, det var i første klassen jeg begynte på videregående, så dro vi på Gallepiggen tur, og det var sykt gøy. Jeg ble så sur på alle de som gikk rundt og klaga. Jeg bare, fy faen, hold kjeft og sett deg ned. Liksom, hvor ofte er det man får gå på Gallepiggen? Hvor ofte er det man liksom får gått der og vært på Jotunheimen og sett det gamle greiene der? Aldri, nesten. Og så den siste er at mange dager så føler jeg meg sykt stygg, og andre dager så føler jeg meg kjempefin. Og ja, det er egentlig sånn alle har det, at man bare, noen dager så føler man seg helt forferdelig, og andre dager føler man seg bra. Tusen takk for at du så på videoen, og gjerne gi en thumbs up som vanlig hvis du likte den, og ja. Abonner, følg med på mitt crazy liv. Jeg skal legge ut mye mer fremover, jeg lover. Men det har vært mye skole, og det er egentlig bare derfor. Hei det! Hei det!